X oppe. Han har noen triks inne. Så da tror jeg det er Battlefield, det er første gamet de sverker til. Det er Battlefield, så da starter vi. Ok, da er det Rin G mot gate. Starter med en Shine. Her kommer dashtekken til gate. Prøver seg på en 4-gear. Du ser begge, Rimmie G blir litt støkk på plattformene. Han liker veldig godt shinen sin, Rimmie G. Ja, down smash på gate. Får nesten readen. Ja, skjåler den F-mashen. En down smash fra gate. Ser ut som gate har grei kontroll her i starten. Up air. Edge guard opportunity. Ah, treffer nesten med up smashen. Neutral air. Ah, bommer med den. Enda neutral air. Og grabber med han får capen! Han får capen! Klassisk textbook Dr. Mario edge guard. Ser at gate liker å approache med neutral airs. Kanskje Rimmie G klarer å finne ut en måte å komme rundt derpå. Ja, det er bra, men synes jeg. Jeg så du skrev at du var interessert. Vi fikk faktisk hele 33 deltaker på NGG Bergen. Det er det meste som har vært noen gang på... Åh, han får enda en Cape Edge Guard! Gate har de der inne. Vet du hva jeg kom på? Jeg synes jeg har vært i Bergen to ganger, men jeg har aldri spilt en eneste match mot han. Det er egentlig ganske trist. Jeg spilte doubles mot deg da. Meg og Norway, yehey. Vi er best team. Å, oh, down air, back air. Og fikk jabber-chatten på back air, men da rullet han inn. Vi ser, prøver å reade. Up-tilten til Rimmie G, dreper da Dr. Mario, som er i gate. Ja, det er dumt å ikke være med. Du! Altså, egentlig så burde ikke jeg sotte her heller. Egentlig burde jeg sotte hjemme og spilt Xenoblade Chronicles X. Det er det jeg har mest lyst til. Men... Sine siste miler før jul, det er den største veien, så måtte jeg nesten komme og wobble et par folk. Det må til. Ja, nice down smash. Han klarer med kappen, han bommer akkurat. Men han har en nice lead fortsatt. Nice neutral air. Kommer med kappen igjen. Ja, denne gangen fikk han. Som du ser, så hitter kappen også under varme Battlefield. Så det er egentlig en ganske nice edge guard mot Foxer som liker å recovere mot... mot stage. Flame Olsen. Ja, jeg bare sitter og snakker. Da vil jeg joinet av present. Så MM synes jeg sitter og mimer i chatten. Enda en Pichu. Nå må du ikke glemme at du tapte til min Pichu. MM synes jeg er en flow. Da ble det 1-0 til gate. Han er B2. Nå skriver du det i chatten. Åh, jeg får ta det vekk. Så gate han har truffet 3 av 4 edgeguards med kappen til Dr. Mario. Ta på en roi ditt og på beast. Hun er liksom... Jeg har faktisk aldri hatt noen gi meg penger i neven. Åh, glad Johannes. Altså... MM 7-7 tappte nesten mot Norway i går etter siste gang jeg spilte det. Ja. Det var bare at... altså, Norway ledet alle gamesene, men han klarte bare å choke. Så... MM 7-7-7 utviklet Roy metagame. Waveland av barn. Skal vi se, ja. Han er Rimmie G, va? Ja, han trengte ikke kappen der engang. Rimmie G valgte jo da Dreamland. Jeg vet ikke, jeg kan ikke dette matchup så bra, så jeg vet ikke om det, han vil ha space. Altså Dreamland, det spørs liksom hvordan du vil spille for, for hvis du vil campe, så har du, så velger du en stor bane, så har du plass til å manøvre rundt pillene, og så har du plass til å lese. Ja. Hvis du ikke vil campe, og hvis du faktisk bare vil gå inn og prøve å drepe Doc early percents, så velger du en bane med lav side, sånn som Yoshi's. Ja. Men jeg føler at det var nesten. At Pokemon Stadium kanskje burde vært en bedre pick enn Dreamland. Ja, Pokemon hadde vært en god pick, men akkurat nå så ser det bare ut at han taper i New York.
og da fikk vi en rapid jump. Han gjør det bra. Han er Rimmy G, han har klart å se at gata han prøver å ta kappen hver gang, så han recover høy i stedet for lavt. Det jeg ser er at hver gang gata skal approache, så gjør han near down smash. Så jeg ser, ja, det er det eneste han gjør. Ja, så jeg ser at Rimmy G hopper over near him, og så punish han etterpå. Ja, så Rimmy G, han klarer faktisk å adapte. Han har adaptet det til mange av de habitene som gata har gjort i første game. Oh. Jeg tror han er nødt til å slutte å gjøre full jump shines da, jeg tror jeg... Jeg vet ikke om han prøver å wavelande ut av det, om han bare blir stuck i shine her, om han bare ikke vet hva han gjør på. Ja, jeg vet ikke, Torsjan er... Ikke, jeg tror ikke han gjør det. Nei. Ja, siden han er stuck i shine hver gang, så... Jeg tror ikke han blir stuck i shine, jeg tror han... Oh, fair. Det var nice å gå til. Du vil alltid upthrow med duck no, med duck faktisk, med duck no grabben og spacen. Tror du at upthrowen kan lede inn i up smash, og hvis de takker så kan du tack chase? Ja. Downthrow går også, men det er bedre på høyere prosent. Så til lav prosent så har de tid til takker, så kommer de tack chase. Nice ass smash, jeg tror det er bedre på Rimmy G. Nei, han bommer. For du ser at gata han... Ja, ok. Gata han dans... Nei, da... Ah. Han down-throwet hele tiden. Men Rimmy G mister attacken. Ja. Så han burde jabber-settet eller... Eller bare gått og down-smash. Ja. Når du ikke attacker, så kan du bli truffet av angrep, uansett om du buffer eller ikke. Ja, jeg får gå og ta en matching. Så da blir det... Skal du komme inn med parten? Skal... Ja, Soli Lolo commentary, faktisk. Oh, damn. Ser du MM7-trim med advanced Roy-tack? Oh, damn. Advanced F-smash-tack, faktisk. Studert F-smash-tack, det... What? Det er en X-blad, faktisk. Det er så jeg...